Hallo alle sammen. Hallo hele klassen, hele Sarpsborg skole, hele Sarpsborg og hele Norge. Takk for videoen som Helge sendte meg, og nå skal jeg sende dere en hilsen fra meg. Jeg ønsker dere en riktig god jul og en godt nytt år i 2021. Jeg ønsker hele klassen, Mia, Madeleine, Anna Filippa, Emma, Amino, Lati, Selma, Helge, Kevin, Max, Oliver, Martin, Dennis, Jens, Markus, Elias, Aron, Marva, Iben, Reilen, en godt nytt år og en god jul. Jeg har lyst til å gi dere en gave fra meg. Jeg skal sende dere en sang som heter Song for You. Ha det!